Grenser er ikke grenser. Du kan ha ulike typer grenser. Og den første er kanskje fysiske grenser, hvor nært folk kan komme deg. Og for eksempel en close talker, da, som, det er folk som kommer helt opp i ansiktet ditt, som bare lener deg lenger og lenger bakover, helt til du står opp etter hjørnet på en måte. Folk som, ikke, folk som liker å være så tett på at du kan se porene i huden deres mens de prater til deg, og da får ikke jeg med meg noe av hva de sier. Jeg tenker, du er nær meg, du er for tett på, du er for tett på. Så det er en grense som, som man er nødt til å kanskje si fra om hvis man møter en close talker. Det er ikke så, mange, det er ikke så vanlig å møte close talker egentlig. Oh, I'm just losing my mind, that's all.